Hva visste hjemmefronten handler om den norske motstandsbevegelsens mangelfulle varsling til de norske jødene. Og med det får også motstandsbevegelsen et medansvar for deportasjonene og drapene. Og ettersom Marte Michelet analyserer disse ansvars- og skyldspørsmålene, henger hennes fremstilling på disse varslene. Og da er det jo ikke så rart at det meste, eller mye av den sentrale debatten, har handlet om varslene og varslingen. Men Marte Michelets prosjekt handler jo ikke bare om å etterprøve senere fremstillinger av hjemmefrontens rolle. For hennes anklager bygger helt klart på en grunnleggende oppfatning om at mye kunne og skulle vært gjort annerledes. Slik som Michelet ser det, var disse anklagene så mange og så tydelige at den organiserte motstandsbevegelsen burde ha kommet de tyske aksjonene mot de norske jødene i forkjøpet med en større og godt koordinert redningsaksjon. Det er denne forståelsen og dette sviket som ligger til grunn for hennes ønske om å rive hjemmefrontens ledere ned fra piedestalen og sette senere generasjoner av historikere i skammekroken. For å overbevise leserne om dette mulige, men kontrafaktiske scenariet, må Michelet som forfatter ty til flere knep. For det første må de tyske motstandsaktørene, altså Moltke og Stelzer, daværende kunnskap om den tyske deportasjons- og tilintetgjørelsespolitikken konkretiseres og eksponeres langt utover det kildene gir grunnlag for. Det samme gjelder innholdet og formen på de opplysningene som vi med en viss rimelighet kan anta kom sentrale hjemmefrontaktører i hende. Videre må Michelet diskreditere en serie med muntlige primærkilder som både forteller om varslingene forut for jødeaksjonene 26. oktober og 26. november 1942, og som vitner om det overraskelsesmomentet som de tyske beslutningstakerne dro fordel av. Vi snakker i den forbindelse både om informanter som varslet og informanter som mottok varsler. Michelet bruker jo her de nedsettende karakteristikkene, mytene og legenden om politivarslene. Jeg har registrert at Michelet har tatt en smule selvkritikk på dette siste punktet i gårsdagens utgave av Aftenposten. Men dette handler jo ikke bare om kildematerialet som Michelet ikke har fått sett på, men det handler også om en rekke kilder som hun bevisst velger å desavuere. Politiinformantenes, herunder også statspolitifolkenes forklaringer, skjæres alle over en og samme kam, i det hun uttaler at deres beretninger om jødedeportasjonene, citat, må anses å ha meget lav troverdighet, citat slutt. Det er også helt nødvendig å kaste vrak på hovedanalyser av yngre dato som sentrale norske holocaustforskere har foretatt. Analyser som Michelet ganske enkelt avfeier som en videreføring av den tradisjonelle grunnfortellingen. Det viktigste elementet i Michelets konstruksjon er etter min oppfatning hennes fremstillinger av aktørene som inngikk i den tysk-norske varslingskjeden, og som senere omtalte varslingen i egne bøker. Disse portretteres som sentrale brikker i en større konspirasjon for å vokte den såkalte heltehistorien, og med det dekke over hjemmefrontens unnfallenhet. For å bygge opp under forestillingen om en slik sammensvergelse, blir karakterdrapene på personer som Arvid Brodersen og Tore Gjelsvik
nærmest et være eller ikke være. Selv historikeren Ragnar Ulstein, som Michelet tidvis roses for sine perspektiver og vilje til å vinne ny innsikt om tragedien, brukes som dørmatte. Simpelthen fordi hans omtale av disse varslene i det store og hele er sammenfallende med det rådende hjemmefront-narrativet, og således er helt uforenlig med Michelets egne teser. Jeg vil også kort få kommentere enkelte av Michelets vurderinger av den mye omtalte Sønsteby-intervjuet fra 1970, og da konsentrerer jeg meg om det du sier i bokas etterord. Hvordan kunne Gunnar Sønsteby hevde at han kjente til de tyske aksjonene hele 3 måneder før de inntraff? I dette etterordet oppfatter jeg Michelet som langt mindre bastant enn de enkelte av hennes senere debattinnlegg. For hun drøfter faktisk her alternative fortolkninger av denne oppsiktsvekkende avsløringen. Michelet åpner opp for at statspolitiets ledelse i god tid, citat, ble involvert i overordnede diskusjoner, citat slutt, og at opplysningene således om mulige aksjonsplaner ble videreformidlet gjennom lekkasjer. Men det finnes ingen samtidige kilder som støtter opp under en slik forklaring. Og sett i lys av det hemmeligholdet som preget planene for deportasjonsprosessen i Vesteuropa, fremstår denne antakelsen som svært usannsynlig. Michelets neste antakelse om at statspolitiet kan ha snappet opp rykter fra motstandsbevegelsen, som så ble videreformidlet til Sønstebys Stapo-agenter, virker mer plausibel. At kjente sider ved den tyske jødeforfølgelsen i Norge ga næring til rykter og spekulasjoner omkring jødenes videre skjebne, må kunne tas for gitt. Med en slik fortolkning av utsagnet til Sønsteby må jo kunne defineres som en erindringsforskyving. En forklaring som Michelet gjentatte ganger har tatt klart avstand fra i den senere debatten. En utgående varsling til de norske jødene måtte basere seg på kjennskap til konkrete aksjonsplaner. I det svært korte tidsvinduet som forelå forut for de 2 arrestasjonsbølgene, var det mulig å spre informasjon om de foreliggende aksjonene og faktisk varsle en stor andel av den jødiske befolkningen. Men det måtte improviseres over en lav sko, og det krevde innsats fra en rekke miljøer og grupper som inntil da hadde stått utenfor den organiserte motstandsbevegelsen. En mer proaktiv forhåndsvarsling på grunnlag av en antatt frykt for de norske jødenes kollektive eksistens i Norge ble ikke vurdert som noe reelt alternativ. Flere av de norske jødene hadde unnsluppet til inntilgjørelsen dersom de var blitt varslet i juli, august eller september 1942, er også høyst tvilsomt. Fraværet av en slik proaktiv strategi skyldes neppe antisemittisme eller fordommer mot den jødiske minoriteten som sådan. Snarere dreier det seg om andre og mer overskyggende trekk ved det norske okkupasjonssamfunnets ideologiske og politiske strukturer. Hovedansvaret for folkemordet på de norske jødene hviler først og fremst på de tyske aktørene på toppen av det tyske okkupasjonsregimet som iverksatte denne tilintetgjørelsesoperasjonen. Fokuset på den fremtidige holocaustforskningen bør derfor fortsatt ligge på denne beslutningsprosessen og det tyske maktgrunnlaget som resulterte i drapene på nærmere 800 norske jøder. Fremstillingen av de tyske jødeaksjonene de siste 20 årene har tidvis fremstått som en egen disiplin i nasjonal selvpisking.
Og her står du med begge beina i en godt etablert tradisjon, Marte Michelet. Å skylde på de norske drosjesjåførene, eller det norske politiet, eller den norske motstandsbevegelsen, leder i liten grad til større innsikt om ansvar og skyld for denne tragedien. Takk.